Hvorfor flyr ørnene på vingene til vindmøllene? Nå tenker jeg på hvor gode de er til å manøvrere i lufta ellers, mellom skau og trær og greiner. Ja, det er noe et godt spørsmål. Ja, det er rett som du sier at en del ørn blir tatt av vingene på vindmølla, og det er jo et større prosjekt som har gått over en del år. Jeg husker ikke akkurat detaljene, men og det er i Smøla i Møre og Romsdal. Og der er, jeg har ikke akkurat antallet, men jeg tror vi er oppe i en 50-tall, kanskje mer også, ørn som er drept i kollisjon med vindmøllene. Og der er det i all hovedsak nesten bare havørn. I åpent terreng. Når du snakker om at ørn jakter i skog og mark, da har vi med kongørn å gjøre, den andre arten. Og den, så langt jeg kjenner til, så har vi ikke noen mange eksempler, hvis det finnes, at kongørn har kollidert med vindmøller. Men når det vindmøllene nå kanskje kommer litt mer i innlandet, så kan det problematikken dukke opp. Men vindmøllene tar ikke havørn jamt over hele året. Det er mest om kan si innledningen av forplantingssesongen. Altså på tidlig, altså senvinteren, tidlig vår, når ørna skal, og da voksne ørn skal hevde territorium og finne seg et hekkeområde, så da er det de fleste kolliderer med vindmøllene. Ja, anser den som en konkurrent da? Nei, ikke helt tatt. Jeg tror den er så opptatt med å hevde området og kanskje holde i grenseområdet til andre par, at den glemmer å være, ikke glemmer da, men den er mer uforsiktig og tar sjanser. Ja, ok. Ja. Ja. For jeg har skjønt det der, hvordan det går an at en fugl klarer å fly på de der. Ja, men han må også huske på at vindmøllene, det er et forholdsvis nytt objekt ute i naturen. Altså, de har en oppførsel som ikke minner på noe som fuglene er kjent med fra før. Mm. Betyr det, Otto, at om noen år, men betyr det at de kan tilpasse vindmøllene når det har gått noen år? Nei, det tviler jeg på. Du tviler på det? Jeg tviler på det. Kan du si det sånn at jeg tror det der, kan du si det sånn at i Smøla så var det en del revir eller hekkeområde for havørn innenfor der vindmøllene nå er satt opp. Ja. Så da er det men når vindmøllene kom, så ble det områdene utilgjengelig. Men da er det fullt av havørn omkring, men så er det ledige områder inni der vindmøllene er. Mm. Så vil de forsøke, kanskje, skal vi lure oss inn her og finne en plass å bosette oss. Og det er ikke så lurt. Og så tar de sjanser. Ja, da tar de sjanser, så går det gærlig.